tylko szumlin trap. Tylko szumlin trap. Oj, oj, oj. Alltså vi mötte Thor, unge Thor på lunchen. Ja, vi ska resa sammen, det är ju inte något sjukt liksom. Thor ska till Stadsfe. Ska se på det. Ja, ikke. Hvor det, ass? Ja, drit I det der, da. Chex Brothers. Reunited. Ja. Jo. Jo. Kjenn du sammen, Thor? Ja, da. Kos deg. Adapter I huset. Jeg venter på kongen av candy. Bil. Kjøp alltid med candy. Må du putte... That's important. Vlog masse. Vlog meetup. Hvor skal vi nå? København. Skal vi til Australia. For den som ikke har fått det med seg. Går det unna, spillet ble runda på første. Vi tar en Iron Man og en Ferrari-tanner. For JJ. Klar for fritid? I believe so. I got the freeze in my backpack. The freeze. Takk skal du ha. Right here. Det der for faen. Få den kameraen fra trivet, da jeg blir dårligere. Men vi snakkes etterpå, jeg sitter her. Birk. Jeg sitter her, så vi snakkes etterpå. En dag skal vi sitte her. We're gonna take a flight to Singapore, like 12 hours. Yep. Lukter jo vondt I magen å høre. TV, musikk, hva du keen på, og så kan du se hvor lang tid vi har igjen, og hvor vi skal fly, så man kan være oppdatert hvor man Sja, mener jeg. Vi har blitt greit klare for å komme til Singapore nå, altså. Oh. Den flytteren har tatt lang tid. Ja, nå har vi gode kvarter. Skal bruke kvarteret på oss? Skal man rekke fly da? Skal man rekke det da? Se på hvor mann også man jobber her nå da. Ja, da. Er vi fremme I Sydney? Ja. Knuller I munnen denne grønne her. Ikke noe utpreget drittsmak på denne grønne her. We're gonna go ballin'. We're gonna go ballin', you know? Ballin'. Litt døgnrytme problemer. Just getting better each day. Sticking at you the cheesecake. Look up to the low we pray. Trying to be my best each day until I'm late the rest of we late. Yeah. To the time being we lit. Hoping I don't let it get all of my head. Now I need the money just to say that I'm rich. Da vi frem nå. Hva da plassen igjen? Jindabain. Jindabain. Hva lærer det, ja? Hva gjør det? Føles ut som jeg på Paris Hotel, da. To kaver kommer hele tiden. Søtte! Oi! Å, faen! Å, fy! Like! Kjør da! Gutterommet. Gutterommet. Ja, men... Åh, har du rekket? Faen, det som bor hjemme da. Det jo helt sjukt, da. Det forskjellen på vlogger. Vi skal ikke selvfølgelig gå ut med dømmekraft her, men... Det her litt kretskap. Her mitt kretskap. Her litt kretskap. Jeg tenkte selvfølgelig...